Vinteren 1985 var en lang og kald vinter, noe som disse bildene forteller tydelig om. Og selv om det på Palmesøndag den 31. mars var brukbart vær, var det liten aktivitet å spore. Vinteropplagte båter lå fremdeles stort sett overlatt til seg selv, selv om det var på slutten av deres vinterdvale, og de var fremdeles pakket inn i både sne, is og presenninger. Selv om det var umiskjennelige tegn i luften på at våren var i anmarsj, veiene begynte å bli våte, så lå de der allikevel alle sammen, Heroine, Kristine og Peace, uberørt av menneskehender efter vinterens opplag. De lå der fulle av forventninger om tiden som skulle komme, og våren gjorde jo etter hvert sitt inntrykk på menneskene, og de kom for å inspisere hvordan deres sjelebarn hadde kommet seg gjennom vinteren. Noen bare kjørte rundt og inspiserte fra bilen, noe man godt kan forstå når man ser på det sølete området, mens andre kom med støvsugere og annet materiell for å begynne på renholdet, i alle fall inndørs i båtene. Det er jo mye som skal stelles og vaskes og pusses innvendig, som man kan gjøre uavhengig av været ute så lenge man har presenningene på plass. Noen uker senere, da våren hadde fått gjort sitt arbeid litt mer grundig, så ble det straks mer fart i sakene, og man kom i gang med de vanlige syslene, som gjerne bestod av en skikkelig rengjøring, før man satt i gang med skraping, pussing, polering og hva det nå er alle må gjøre for at deres kjære båter skal bli klare for sommersesongen. Ikke alt arbeid er kanskje like hyggelig, og man bør nok gjøre som denne karen, sørge for å ha skikkelig utstyr når man skal pusse og polere for å gjøre båten klar også under vannet. Og mens andre lakkerte, så kom noen i gang med å diskutere årets største samtaleemne, nemlig kommunens planer med hensyn til området. Havna blir stadig bedre for hvert år som går, og i de siste 5 årene har det vært investert hele 1,2 millioner kroner. Mens det dette året skulle monteres lys på bryggene, så satt noen og diskuterte dette mens andre allerede var kommet på vannet. Men jeg har fakta, men jeg vet ikke om det er her jeg har sett det, eller om det er på andre båthavner.
at det er spor i dem. At det er sånne riller i... God dag. God dag. Hva er forledningen der? Riller i... Er de med på noen moro her? Ja, det er bare... Kom igjen, nei, jeg... Det er dagsrevyen. Det er dagsrevyen. Nei, da. Det er jeg. Det er Men det er jo ikke sånn, men det kan jo være at det er litt forskjell på pontakene også. Ja, at noen kan være... Altså, noen pontakene, vet du, er sånn... Ja, det er sånn jeg mente. De med indre havn, de er sånn. Ja. Så det er forskjellige profiler der, altså. Så her var jo helt flate. Og så var det nedsynkning der som sponsa satt, så her. Ja. Ja, det var det. Nei, ja, men det løser seg jo uansett det. Ja. Nei, altså... Det går jo an å få til det. Så er det fint at vi har fått... At du blitt enig om det vi gjør inne her. Som er reflektert på den ja. Lette, at det er reglert, og så driver han noen tegner reglert. Det eneste som er at det området er avholdt til offentlig bygg. Ja, det er jo, det foreligger et vedtak på. Det foreligger vedtak på. Ja, det gjør det. Men det er ikke noe helhetsplan. Men detaljene i det er ikke vedtatt. Etter hvert ble jo båtene klare til sjøsetting, og aktiviteten med dette kom skikkelig i gang. Det banket nok varmt i mangt et hjerte når man sto på dekket for første gang det året og loset båten ut fra kai for å finne sin plass blant alle de andre.